Ja, en velsigna, Guds fred og glede over denne dagen til dere som sitter her og lytter til dette budskapet. Dere lytter igjen som tidligere til evangelist Obian Ludvigsen, og det er alltid en stor glede å kunne formidle et budskap fra Bibelen som er sant. Alt det som formidles ut fra skriften, det er sannhet. Alt utenom skriften, det er løgn. Selv om det formidles ut fra skriften. For det er det bare en forvrengning av ordet. Det er mange som forvrenger ordet på en sånn måte at det ser ut som sannhet. Og derfor så er det dessverre bare slik at til og med løgnens evangelium kan forkynnes ut ifra Bibelen, når det at Bibelens budskap blir forvrengt til fordel for de som elsker løgnen, urettferdigheten og likegyldigheten. Det vi skal si litt om her i dag, det er et enkelt og et dyrebart og et dypt godt budskap. Vi skal lese, eller la meg først si at ebne som vi skal se litt på og tale litt over, det er at så kommer da troen av forkynnelsen. Det har seg slik at hvis ikke vi får hørt noe, så kan vi heller ikke tro på noe. Vi må alltid først høre eller se en ting før vi kan tro at det er slik. Men det kan jo også hende, og det hender titt og ofte, at saker og ting blir vist som faktisk alt bare er et bedrag. Men menneskene tror på det allikevel, men de tror på et bedrag. Men når vi går inn i skriften og ser på hva dette ordet her har å by på, dette budskapet her, så skjønner vi at her ligger det noe langt, langt mer enn et bedrag. Det er Guds ufravikelige, sanne og ufeilbare ord. Budskapet for i dag, det er altså, så kommer da troen av forkynnelsen. Og vi leser ifra Romerbrevet, det 10. kapitlet, og vi leser da vers 17. Så kommer da troen av det en hører, og det en hører kommer ved Guds ord. Det er viktig at vi er klar over at troen kommer ut av det vi hører. Som jeg innledningsvis sa, eller delvis sa, lytter vi til en løgn lenge nok, så tror vi at løgnen er sannhet. Og lytter vi til sannheten lenge nok, så tror vi at sannheten er sannheten. Og er vi da åpne for den bibelske sannheten, så griper vi den, og så tror vi at det er slik. Så kommer da troen, så kommer da troen av det en hører, og det en hører kommer ved Guds ord. Andre oversettelser står der, kommer av Kristi ord, eller ved Kristi ord. Og Gud og Kristus, Jesus er den samme, så enten da står kommer ved Guds ord eller Kristi ord, det går ut på ett og samme betydningen, samme enhet. Nå har jeg fått noe ufattelig på Facebook. I anledning ting som gjerne foregår der,
og som blir diskutert i mange sammenheng. Og da har jeg gjerne fått en sånn kommentar, at hvorfor trenger man å lytte til CD-er når det gjelder budskapet, når man har Bibelen? Men det kan jeg bare si rett her og nå. Om du har ditt hus fullpakket med bibler i alle kroker, kringler, krinkler og hjørner og smutthull og alskens hull, så kan jeg bare fortelle deg en ting. Det hjelper deg ingen verdens ting. Dersom du ikke slår opp din bibel og går inn i skriften og stubder for å se hva Herren har å tale til deg gjennom ord. Det er jo det som er det viktigste. Det er lite hjelp i. Og mens du og hele huset mitt fullt med denne boka her, det er så fullstappet at det er knapt nok en smal korridor til å kunne bevege seg fra stua til soverom, soverommet tilbake til stua, fra stua til kjøkkenet, og kjøkkenet tilbake til stua. Det hjelper det lite om det er så stablet fullt med bibler at det er bare en smal korridor så vidt jeg kan bevege meg på de områdene der. Og til nød kommer ned i kjelleretasjen. Så hjelper dem ingenting dersom jeg ikke har fått tak i sannheten i disse biblene. Og dessuten så trenger jeg ikke et fullpakket hus med 100 000 vis av bibler for å gripe sannheten. For sannheten står i en bibel, et eksemplar av bibelen. Da har du sannheten, og den er viktig og nødvendig å få lytte til. Og som vi leste, så kommer da troen at det en hører, og det en hører kommer ved Guds ord. Og der kan man jo bli litt overgitt av og til når man lytter til disse spilloppmakerne, og de som tror, de kjenner til alt og vet alt, at det ikke er nødvendig å lytte. Til en CD, for eksempel med et bibelbudskap, eller lignende, eller andre måter å lytte på. Da har de ikke mye begrep om hva Bibelen sier. Og det er det vi må ha begrep om. Det er det Bibelen taler om og sier i denne tiden. Og nå skal vi faktisk talt lese litt fra Apostlenes gjerninger, kapittel 8, vers 34 og 38. Og der står det da følgende å lese, og det er et interessant ord. Jeg er alltid interessert i det bibelske. Det er viktig for meg å holde meg ned til Herren og leve i ord. Og der står det, så henvendt, vers 34 til og med 38. Så henvendte hoffmannen seg til Philip og sa, jeg spør deg, hvem er det profeten sier dette om? Seg selv, eller om en annen. Da Philip åpnet Philip sin munn, og han begynte ut fra dette skriftstedet og forkynte evangeliet om Jesus for ham. Da de fortsatte bortover veien, kom de til et sted hvor det var vann. Og hoffmannen sa, se, her er vann. Hva er til hinder for at jeg blir døpt? Da sa Philip, hvis du tror av hele ditt hjerte, så kan det skje. Og han svarte med å si, jeg tror at Jesus Kristus er Guds sønn. Altså han trodde at Jesus Kristus var Guds sønn i den betydning at Gud var åpenbart i sønneform, i menneskeskikkelse, i mennesket Jesus Kristus, i menneskesønnen Jesus Kristus, som også er Guds sønn. Alt dette ligger inne i Jesus Kristus. Og derfor så svarte han, jeg tror at Jesus Kristus er Guds sønn. Det var ikke snakk om treenighet og all slags enheter og uenheter i den tiden, og det gjaldt det. Det er noe som har kommet i ettertid. Og der står det, jeg tror at Jesus Kristus er Guds sønn, var hoffmannens svar. For da først leste han ifra profeten Jesaja. Men han skjønte ikke noe av det. Og så er Philip der
Og jeg lytter for åndens tale. Ånden taler til Philip om å gå bort i denne vogna, som denne hoffmannen driller rundt i. Og la ut ordet for han på hoffmannens spørsmål, om det var om seg selv profeten talte, eller om det var en annen. Så la Philip ut skriften for ham, og forkynte han på denne måten evangeliet om Jesus. Og så var det der at de kom til, og de fortsatte bort over veien, og kom til et sted hvor det var vann. Etter at forkynnelsen var blitt klar for hoffmannen, så de da kom til et sted hvor det ble vann. Og da sa hoffmannen, se her er vann, veier til hinder for at jeg blir døpt. Og ingen snakker om hverken det ene eller det andre er noe annet. Eller utsette dåpen, eller tenke over det. Men det var meg i gang. Du ser, det er innlagt i utvelgelsen. Så er det innlagt i de utvalgte hva den troende egentlig vil ta imot. Det følger med i utvelgelsespakken, i den utvelgelse, i den utvalgte, fra før verdens grunnvoll ble lagt. Og så er det jo det at jeg tror at Jesus Kristus er Guds sønn. Så befalte han at vognen skulle stanse, og både Philip og hoffmannen gikk ned i vannet, og han døpte ham. Det er klart at nå er det ikke just tanken å gå inn så mye på guddommen og dropen i Jesu navn her akkurat sånn. Men saken er klar. Altså at utleggelsen av skriften er nødvendig. I aller høyeste grad. For hvis ikke menneskene får utlagt ordet og betydningen av det, så er det bare en ting som skjer, og vet dere hva det er? Det er at de forstår ikke fnugg av det. Dersom de ikke selv lever i en åndelig åpenbarelse av skriftens budskap. Og derfor er det jo uhyggelig, urovekkende, at mennesker kan si, eller komme med kommentarer, at det er ikke noe vits i, eller hvorfor skal de lytte til et budskap og utleggelse av Guds ord når de har Bibelen. Det beviser jo bare det at så lenge de går imot det bibelske budskapet, så har de vel knapt lest i Bibelen, og leser heller ikke i Bibelen når det gjelder å få tak i dybdene som står i den, i denne tiden heller. Det er så viktig at mennesker får utlagt skriftene, og utleggelsen av skriftene, det er beregnet. Det er ikke beregnet på de som ifra før verdens grunnvoll ble lagt, forkastet Jesus og frelsen. Men det er beregnet på de som Gud i sin forutviten og sin forutseende forutvalgte med en evig utvelgelse ifra før verdens grunnvoll ble lagt. For han så alle de troendes, bibelske troendes standpunkt allerede før verdens grunnvoll ble lagt. Ut ifra det i sin forutvitende og sin forutseende og sin evige forutbestemmelse, så var den saken klar, at de utvalgte var på plass, og alt det som hører med i de utvalgtes liv av evangeliske sannheter, det ble lagt inn i de utvalgtes ånd, i utvelgelsen ifra før verdens grunnvoll ble lagt. Her, inn under her, kommer utleggelsen av skriften, det sanne bibelske evangeliet. Guddommen, dåpen i Jesu navn, og en evig utvelgelse. Man kan aldri tale om utvelgelsen i Kristus fra før verdens grunnvoll ble lagt, uten at man kommer inn på guddommen og at Jesus er Gud, og uten at man kommer inn på dåpen i Jesu navn. Man kan heller aldri
komme inn på guddommen, at Jesus er Gud, uten å komme inn på utvelgelsen fra før verdens grunnvoll ble lagt. For det ligger i utvelgelsen. Og man kan heller aldri komme inn på dåpen i Jesu navn, uten å komme inn i budskapet om utvelgelsen. For det ligger i utvelgelsen. Så utvelgelsen, guddomsforkynnelsen, dåpen i Jesu Kristi navn, det er en enhet som utfyller hverandre. Det er veldige, og det er sterke, og det er dyrebare, og det er underbare ting. Så kom ikke og fortell meg, eller andre, som har sett disse dype, mektige åpenbaringene i skriften, at det ikke er nødvendig med utleggelse av Guds ord, og å lytte til det. Og igjen sier jeg, selv om du har tusener på bibler i ditt hus, så hjelper det deg lite, så lenge du ikke tar fram en av de, slår den opp og leser, for når du, hva som står i den, for når du leser hva som står i den, så taler Gud til deg. Så taler han til deg. Han vil ha deg i tale. Og jeg skal si en ting til. Er du utvalgt i Kristus, fra før verdens grunnvoll ble lagt, at du ikke er blant de som forkastet Jesus, fra før verdens grunnvoll ble lagt, men er en av de som svarte ja på hans kall allerede da, da tar du imot budskap. Alle de utvalgte i en evig utvelgelse i Kristus, på grunn av Guds forutseende, Guds forutviten og så videre, alle de, når de får lytte til sannhetens budskap, så kjenner de dem en gang. Dette er til meg. Halleluja. Dette er for meg. Dette har med en evig utvelgelse å gjøre. Dette tenner min ånd. Her har vi det, og dette tar jeg imot. Tar du imot det? Dagen og timen for mottagelsen av dette for din del, det er her og nå. Gud velsigne deg i Jesu Kristi navn. Amen. Amen.